Tjalla bing bang YouTube, og velkommen til del... Nei, jeg er ikke sikker, er det 35? Av jobbens la oss spille Minecraft. Nå er jeg så lei av å lete etter diamant, at hvis jeg ikke finner diamant av å snu meg, så legger vi opp hele serien. Oi, oi! Har dere sett på maken? Der var det jo litt diamant. For de av dere som lurer, der var det 5, ja. For de av dere som lurer, jo da, jeg har juksa. Jeg tenkte jeg skulle få lov til å slippe å se på meg grave til diamant så mye lenger. Jeg har faktisk ikke juksa så mye, da. Jeg har faktisk bare juksa... så langt. For her var det forrige gang. Nå har jeg selvsagt ikke med meg noe tre, så jeg får jo da ikke... jeg får jo ikke mekka noe diamond pick mens jeg er nede her. Noe som er dumt. Så vi må prøve å komme oss opp igjen. Helst uten å dø. For, ja. Jeg har jo da noe diamond pick med meg. Og så skal vi en den lyden der, altså. Den er nesten litt sånn behagelig, fordi at du... det er liksom... det er frykt. Det er det den lyden der er. Den er bare, å faen, tenker du. Helvete, ikke sant? Suck it! Du tenker liksom at alt vi har kjempet for, det er noe tapt. Det er det du tenker når du hører den lyden. Men, den creeperen hadde ikke regnet med at det var bjabbe han møtte på. Og derfor også... fikk seg i bøtte med sæd. Skal vi se. Da går vi ned igjen, da skal vi ikke dit. Gjerne. Gjerne det. Det var hyggelig å fått med seg det drittet der, da. Sånn. Jeg skal se om jeg skal prøve å gå oppover så langt som mulig naturlig. Altså... så slipper jeg å grave. Jeg er så dritt lei å grave. Jeg vet det er et lite problem i Minecraft at du er lei å grave, men... se, er det torden jeg hører? Nei, det var det ikke. For jeg hørte torden før i dag. Dette var i tilfelle bare en bil. Men ikke at jeg tror jeg gidder å dra ut. Jeg stoler såpass på lynavlederen på dette huset. At jeg er ikke den som driver og graver ut ting når... så langt ned der vi er, jeg er på 40, ja, da kan vi grave ut oppover da. Så jeg er ikke den som driver og napper ut alt mulig. Noen er jo... noen er sånn veldig paranoide på akkurat det der. We can do it! We can do it! Der, ja. Der står det i hvert fall fakler bortpå. Og der er The Pillar of Bjørn også. Som jeg har valgt å kalle. Aff, det regnet bråker så jævlig at jeg må skru ned lyden på headsetet mitt. Kan du ikke høre seg selv tenke, eller i dette tilfellet prate? Det er bare å løpe hjemme da, før den blir i fare for å bruke litt kraftige ord, analvoldtatt. Av et eller annet. Det der da. Nei, det tordner i, det er veldig irriterende når det tordner i spillet og utenfor. Det... åh, så mye server jeg har! Har vi noen trær her da? Se... du skal til smelting. Du skal til smel... der, har vi noen trær, har vi noen pinner da? Vi har pinner da, vet du.
Så da er det først og fremst to pinner til en diamond pickaxe. Og så tror jeg vi skal save på resten. I tilfelle vi skal finne på dabbe. Ja, da kan vi jo bytte litt der. Før faen, begynner å få litt jern nå, vet du. Oi! Sånn, og så skal vi stikke og klippe sauer. Se hva vi finner igjen, den får pult. Så vi trenger sånne for å grave gulvet. Og så trenger vi... der. Så jeg går og legger meg, ja. Sånn siden jeg har meg ganske... Siden jeg har ganske verdifull last med meg, så er det kjekt at det ikke er 40.000 zoomer utenfor, synes jeg. Kanskje regnet gir seg også. Det ser ikke sånn ut. Jo da, det gir seg, vet du. Go, skiftende vær. Se her, ja. Her er det jo... Så jeg skal parre dem litt, da. Dette blir så sjukt mye sauer, vet du. Det kan da umulig være sunt. Å ha. Så mange sauer på et så lite areal. Jeg har ikke engang rekke å samle. Jeg har ikke engang rekke å samle sammen, vet du. Før de er tilbake igjen. 20. Da vil vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Faen, det var akkurat ikke nok. Faen, det blir bra, altså. Her begynner det å gå strålende. Jep, skal vi dra og finne noe obsidian, da? Har vi tid til å finne obsidian denne runden her, da? Det har vi. Vi har tid til å finne obsidien. Jeg må begynne å... Jeg må begynne med en egen klokke når jeg driver og lager Let's Plays. Jeg liksom slipper å sjekke. Eksterne kilder hele tiden. Oi, det var en sånn... Det var runkeball. Beklager språket. Kan jo ikke bli helt kald heller. Nei, det var... Nå mobber jeg veldig folk som synes kald er grov i målet her. Det er jeg beklager. Det er litt dårlig gjort av meg. Var det meg, eller var det en creeper-antenning? For da får jeg komme her, ass. For jeg dreper, da. Ok, ja. Så her er det på siden igjen. Der har vi creeper nå. Swag! Ja, vi ser, vi bør nesten fylle på med litt... Hvor mange var det vi trengte da? Trengte to diamant, da trengte vi tre obsidian.
Her er kjedelig, ass. Én? Blir litt paranoid nå, da. Faen! Ja. Hvor ble det av den, da? Ja, jeg plukka den opp, ja. To. Så nummer tre nå. Sånn. Så er det å ta den lange veien opp igjen, da. Skal vi få meg rekke å lage dette bordet òg før vi tar kvelden? Og hvis mine kalkulasjoner er riktige før vi tar Minecraft-helga. For nå ser det ut til at dette har vært en uke med Minecraft fra mandag til torsdag igjen. Hurra. Og det er noe jeg håper å fortsette med. Igjen, altså. Jeg ser tilbake sånn som det en gang var. Beklager, jeg må bare ha sverdet mitt på igjen, jeg. Sverdet og eneren, det er liksom samme tingen, det, vet du. Skal vi se. Åh, jeg går for bort igjen, da. Ja, fuck it, helvete. Jeg aldri skal huske veien opp igjen. Se hvor er vi i verden, da? 52. Åh! Er så mye i Minecraft som er sånn derre jævlig kjedelig og bare tar tid, liksom. Where am I? Run, bitch! Jeg lurer på en ting. Hvis man parer en gul og en blå sau, får man grønn da? Eller hvilken farge er du? Å, så mye sånn. Skal vi se. Da skal vi se. Enchantment table Minecraft. Jeg driter i om dere kaller meg noob akkurat nå. Det er fire obsidian! Faen! Fire obsidian, to diamanter og en buck. Derfor, mine damer og herrer, sjekker jeg den Minecraft-viken. Jeg har ikke noe obsidian gjemt heller. Men da skal jeg rett og slett hente den obsidien, og så lager vi det tablet i starten av neste episode. Så inntil vi ses igjen. Jeg er glad i dere. Takk for at dere så på. Tusen takk for at de så på. Men nå er det dessverre slutt. Tusen takk for at de så på. Du jente og eller gutt. Jeg hadde jo satt pris på om du lika video. Slang i en kommentar eller trykka sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det er dessverre slutt.